Jeg heter Martin Sørum Torvund, går byggteknikk her på Odda videregående skole. Når du starter første året på bygg- og anleggsteknikk, så lærer du om rørleggerfaget og tømrerfaget, betongfaget. Egentlig alt innenfor det da. Du får yte kroppen litt og være ute og jobbe med kompiser og egentlig bare ha det kjekt, egentlig. Vi har mye mer praksis enn teoretisk. Så det er jo veldig fint for oss å ikke like så godt skolebenken nå. Gleder meg hver dag. Stort sett.